Hei, og velkommen til dette blogginnlegget. I denne videoen så kommer jeg til å beskrive en god del om hva du kommer til å lese om under her. PPC-campaign og bid. Hva er egentlig det for noe? Og hvordan bruker man det riktig på plattformen Facebook? Når man kjører en PPC-campaign som beskriver pay-per-click, som basically er at du betaler per utførte handling som du ønsker at personen skal utføre. Med en PPC-campaign så kjører du ut en annonse til kald trafikk. Kald trafikk er rett og slett personer som aldri har engasjert seg eller vist noen interesse til din Facebook-side på Facebook. Det man gjør med en kald PPC-annonse, det er rett og slett å samle publikum og samle data til Facebook. Målet med en PPC-campaign er rett og slett å oppnå, som sagt, å hente inn ny data, få mange likes, mange kommentarer og mye delinger. Rett og slett å få mye engasjement rundt den posten. Jo mer engasjement du får, jo mer data får du. Så det som er viktig, og en viktig del for å få mye data og mye delinger og mye kommentarer, det er å gjøre backenden på riktig måte. Det jeg mener med backenden er rett og slett hva som skjer i kulissene bak annonsen. Det jeg mener med det, det er at vi har noe som heter plassering, hvor i Norge eller verden annonsen skal vises. Så har vi noe som heter keywords, rett og slett interesser og adferder, jobb, stilling, på personer du har lyst til å nå. Og i tillegg, sist, men absolutt en av de viktigste delene, er rett og slett noe som heter bid. Det jeg skal gjøre nå, er gå kjapt igjennom hva plassering er, hvorfor plassering er viktig, hva keywords er, og hva bid er. Plassering er enkelt og greit. Er du plassert i Bergen, og leverer for eksempel tannlegetjenester, så må du tenke hva som er aktuelt for dine kunder og kjøre til den plassen du er. Det vil gjerne være opp til 10 mil, 4 mil, 5 mil. Kommer helt an på hva du ønsker. Men det er absolutt en viktig del av backend-prosessen. Det neste tingen er da å legge inn keywords. Keywords er det som gjør at Facebook vet hvilken personer de skal gå ut og vise annonsen din til. Keywords er selvfølgelig en lang prosess. Man kan være flink til å legge inn gode keywords, man kan være flink til å tenke hva dine forbrukere sine interesser er, men dette her har jeg spart til en annen video. Men keywords er det du legger inn for at Facebook skal finne de personene som er interessert i ditt produkt. Så er det bid. Hva er bid for noe? Det er egentlig en av de aller viktigste tingene med en enkel engasjement og PPC-campaign. Og det er rett og slett hva du er villig til å betale per klikk. Da tenker du kanskje at du har lyst til å betale bare 1 krone per klikk. Men så kan det være at du er en tannlege som har masse konkurranse på Facebook, der det er mange som har lyst til å få en bit av kaken på akkurat de keywordsene og den plasseringen du har. Det er derfor bid kommer inn i bildet. Så vi vil anbefale deg, du vil få opp en anbefalt bid fra Facebook. Vi anbefaler deg alltid å bidde 25% over det Facebook anbefaler deg å gjøre. På denne måten vet vi og du at du har overbydd gjennomsnittet på disse keywordsene, men ikke minst catcher algoritmen og Facebook opp at du er en person som er her for å bruke penger, og du er villig til å betale summen det er for å komme foran de beste og viktigste, og de som kommer faktisk til å kjøpe noe av deg. Det er det vi har om denne videoen her. Så håper jeg at du likte den. Gjerne legg igjen en kommentar nede. Så har vi noen linker under her, som er linker til hvordan du kan finne gode keywords, hvordan du sitter opp en god bid-campaign og en god PPC-campaign. Snakkes vi snart videre på neste video.